Hei, jeg heter Kim. Jeg heter Jonas. Når man går på videregående, så har man gode dager og man har dårlige dager. Når de dårlige dagene kommer, så er det veldig greit å ha en voksen person som helsesøster å komme til og prate litt med, sånn at ting kanskje ordner seg og man kan fortsette videre. 4 av 10 elever dropper ut av videregående skole hvert år. Frogn videregående skole i Akershus ble åpnet i 2006, og helt fra starten har det å hindre drop-out stått høyt oppe på prioriteringslisten. Det begynte med at Akershus fylkeskommune ga midler for å utvikle et tverrfaglig team på skolen, der skolehelsetjenesten hører naturlig med. Nå skal vi på det ukentlige møtet i tverrfaglig team. Vi sitter i et lokale her nede. Når det gjelder skolehelsetjenestens deltakelse i tverrfaglig team, så har skolehelsetjenesten vært med nesten helt fra start. Og vi har sett det som fruktbart, ikke bare jeg, men resten av teamet også, fordi det er mange utfordringer i videregående skole som er kompleks og sammensatt. Og det gjelder også drop-out. Så det at vi jobber sammen og samarbeider om elevene gjør jo at det blir mye mer helhetlig, og så har du større sjanse for å lykkes, tenker jeg. Det ligger jo litt i det med at du har... Helsesøster Gro Abrahamsen er tilgjengelig for elevene hver eneste dag. Alle kjenner henne, og det er enkelt å få et ord med henne. Akershus fylkeskommune er med å betale lønn til Gro, så hun kan være tilgjengelig for elevene hele uken igjennom. Jeg tenker at det er en god ting, og at jeg synes at i hvert fall den støtten vi får her på Frogn er veldig, veldig bra. Og det er så greit å bare kunne komme og banke på døren, og hvis ikke... Hun har tid da eventuelt, så lager vi en avtale uka etter, eller dagen etter. Og alle er her liksom for å hjelpe deg for å gjennomføre, ikke sant? De er jo sliter du, så blir du med en gang plukket opp og tatt hånd om. Det er ikke noe sånn at de bare lar deg flyte rundt i systemet. Problemene en elev kan ha er ofte sammensatte og viser seg på mange måter. Den tverrfaglige gruppen med sosialpedagogiske rådgivere, pedagogisk-psykologisk tjeneste, miljø- og sikkerhetsleder, tilrettelagt opplæring, og skolehelsetjenesten samarbeider tett og kan finne løsninger før det går så langt at en elev slutter på skolen. Ja, det er veldig viktig at de samarbeider, også i forhold til at du kan gå til en tilnærmet vilkårlig instans og bli sendt videre til rådgiver, til helsesøster, altså du blir sendt dit du trenger. Og det er en dialog der. Hele skolen og hele skolens tenkemåte i forhold til pedagogikk handler om å samarbeide, få de voksne menneskene som jobber her til å samarbeide. Og for meg er det slik at hvis man hadde rådgivere, helsesøster, PP-tjenester som jobbet på hver sin hatt, så ville man ikke få koordinert de aksjonene som er nødvendige. Da ses vi på fredag. Yes, det gjør vi. Kjempebra. Torsdag klokka 10, da er vi avtale. Supert. Sånn jeg ser det, går det jo på det å ha et lavterskeltilbud som, selv om du ikke trenger det, at det er der. Og at elevene generelt vet at tilbudet er der. Bare det å ha den støttende ryggen, tenker jeg bidrar til å øke motivasjonen.